Hva heter du? Jeg heter Tor Kvammen. Altså, jeg tror vi svevde alle sammen, faktisk. For det var så lekkert, og det var så flytende, og det kom inn under huden på oss alle sammen. Altså, det var tusen takk. Takk. Det var en fornøyelse å høre. Tusen takk. Se det smilet. Du trollbrinner de som hører på fra begynnelse til slutt. Og det er en eller annen inderlighet der, da, og en ærlighet og massevis av følelser. Sånn skal det gjøres, rett og slett. Tusen takk. Tusen takk. Ja. Det der synes jeg, det var suverent. Du er liksom fjellstø som en bauta. Du sitter som en sånn gammel sjaman rett og slett og forhekser alle sammen her. Jeg synes det her var helt kanon. Ja. Tusen takk. Fantastisk tema. Ja. Veldig bra. Hva tenker du? Nå tror jeg han får det vanskelig. Nå får han det kjempevanskelig. Jeg vil drømme om å en gang få det på mitt lag. Kan det bli i dag? Jeg vet ikke. Ja, så nå er tiden kommet til å velge. Rett og slett. Ikke hold oss på pinebenken. Nei. Tommy! Den satte jeg pris på. Faen så bra du er, altså. Dritbra. Da ses vi etter hvert, da. Fantastisk. Kjempebra. Så rart! Det var bra. Du er kjekk. Ja. Jeg må få deg hjem, altså. Ja, du er. Det var nesten som å våkne opp fra en drøm når jeg liksom slo den siste akkorden og var ferdig å synge, og så... Å, hei. Liksom. Ja. Thor, han er jo en ganske sånn bredt talent. Så det er ikke gitt at han skal velge hiphop-produsenten av oss fire. Så det var veldig, veldig hyggelig altså, når han valgte riktig lag. Men han kan vinne hele skiten. Ja, best kan han. Ja.